Frederik Sandberg, så var det din første træning med Brøndby IF. Hvordan var det? Det var godt at komme i gang og træne med alle spillerne. Se lidt hvordan Brøndby gør det, så det var dejligt og blev spændende. Du skiftede i går til Brøndby på en 4-årig kontrakt. Hvad var årsagen til, at du valgte Brøndby som ny klub? Nej, jeg har spilt i Norge hele mit liv. Jeg hadde lyst på noe nytt nå. Spennende å komme til Danmark, og spennende å komme til en så stor klubb som Brøndby, som virkelig satser og har lyst til å vinne noe. Så det hadde jeg veldig lyst til å være med på, og det derfor jeg takket ja til tilbudet. Hvis nu vores fans skal lære dig lidt at kende, hvordan vil du så beskrive dig selv som spiller? En fodboldspiller. Jeg er jo forsvarsspiller. Det jeg er bedst, er vel å hindre motstanderen å score mål. Min første prioritet. Så har vi lyst til å være med i spillet og spille de andre gode. Det håper jeg kunne bidra med.